Hei hei alle sammen, I dag tenkte jeg skulle vise litt om avling til fisk og oppsettet, eller litt av oppsettet som jeg bruker for å avle fisk. Jeg har en liten revel her med buksa I, der jeg avler fisken, eller en del av fisken. Prinsippet her da. Jeg har laget med, når det sånne bokser, så det kjøpt på jula, tror jeg. For den, jeg vet, 30 kroner eller noe. 30-40 kroner. Den øverste boksen, det står to bokser oppe på hverandre når jeg har fisken til avler. Den øverste boksen har jeg skåret ut botten og hatt silikonert fast myggnetting I. Så den står oppe I den boksen her. Og så fyller jeg med vatten ifra karet der fisken opprinnelig kommer fra, så at de har sørska sånn med kjøl og sånn, og boltre seg på. Så putter jeg en gruppe med fisk oppi. Her går det fisk oppi nå. Oppi altså her. Hålet I mettingen såpass stor, eller så små, at egga som fisken her legger rett igjennom og blir liggende I botten på det nederste karet, altså det karet som tett. Det vil si, boksen med nettingen står oppi der, fisken svømmer rundt her og kaster fra seg egga. Det snakk om eggleggende fisk, så gjør sånn da. Egga rett igjennom og blir liggende I botten her. Etter 3 dager tar vi bort den øverste boksen som fisken går I. Fisken blir puttet tilbake I karet de kommer fra. Det som blir igjen oppe I boksen, det for eksempel en lekesmopp og luftdrevet filter. Hvis du har vært heldig da, så det da etter 3 dager egg nedi her. Kanskje allerede yngel. Klekketiden sånn varierer kjøler på fra fisk til fisk. Noen klekker etter 24 timer eller 48 timer. Noen etter 14 dager eller mer. Hvis det noe du lurer på, så det bare å stille et spørsmål. Og hvis du vil fortsette å følge med når jeg legger ut nye videoer, så klikker du bare på abonner eller subscribe-knappen nede på YouTube. Da får du automatisk varsling når det kommer nye videoer. Tusen takk skal du ha for at du så på, og lykke til med oppdrettet til fisk.